The name of the game. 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 Ole, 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 ole. We are the champions. We are the champions. Ole, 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 ole. We are the champions. We are the champions. Ole, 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 ole. We are the champions. The name of the game. A-laget trente fredag med solskinn og godt humør. I dag skal Eik TV vise høydepunktene fra denne imponerende seieren mot Kjelsås forrige helg. Vi skal intervjue en spiller og en trofast supporter. Det blir en tøff start på kampen for Eik. Allerede til 10 minutter skårer Aksel Pedersen 1-0 til Kjelsås. Men Mathias Pertamo er frem på etter 28 minutter. Og det står 1-1 til pause i kampen. Fra før hadde Kjelsås bare ett tap på hjemmebane, så det var en vanskelig bane å komme til for Eik. Utover i omgangen så kjører Eik det med flere gode muligheter. Her Miljeteig så hadde over. Så 57 minutter, 2-1. Og igjen er det Mathias Pertamo som er frem på. Og bare et par minutter senere, 3-1 til Eik og hat-trick fra Mathias Pertamo, som virkelig stråler i kampen og gjør det til en spennende og kjekk kamp. Men utover kampen så kom Kjelsås til noen muligheter. Eik roter det litt til i her, og mot slutten mot keeperen i aksjonen med flere anledninger. Det blir spennende på slutten med press ifra Kjelsås flere ganger. Likevel så går minuttene, og det er ikke før i det 90. minutt at de kommer til denne muligheten og setter inn og 2-3 ender kampen. Ja, da sitter vi i garderoben her med Chris, mens laget er ute på å trene. Du har et lite skadebrekk da. Ja. Ja, jeg utlagt meg litt i ankelen. Jeg fikk en mot Arendal, og så har vi ikke helt funnet ut av hva det er nå. Men nå har de sagt at neste fredag så skal jeg være fit for fight igjen. Litt om din sesong i år. Hvordan føler du det vært, og hvordan opplevelsene dine var i år? Nei, jeg føler jo jeg har hatt en stor framgang i forhold til de andre sesongene. Jeg føler jeg tok min plass på laget. Jeg har spilt meg fast inn på laget. Satt meg jo som mål som det er før sesongen, at denne sesongen skal bli den beste til nå, jeg ikke i hvert fall. Så er det litt uheldig at jeg får denne skaden. Jeg føler jeg er i god form, og laget er i god form, og egentlig det meste ser bra ut her på Husøbø. Hva er den største opplevelsen i år på banen? Største opplevelsen... Jeg synes det var kjekt å score det målet mot Jerv i køppen. Jeg synes det var kjekt å score mot Vidar. Men det kjekkeste er nok når vi tok KFM 5-0 her hjemme. Nå er det kamp i helga, og presset blir kanskje litt større på troppen. Du så nå er litt sånn full trening og alt fra sidelinjer. Hvordan føler du de tar dette presset? Nei, jeg føler det veldig bra. Det er god stemning i gruppen, og spillerne virker trygge på at det her klarer vi å ordne på egen hånd. Vi trenger ikke fylle med på andre lager med tabellen. Da kanskje tidligere i sesongen vi var litt tenkte at kanskje det er litt mot de dårlige lagene vi skal skuffe der vi kan dri dere ut. Føler jeg nå at der har vi kontroll. Vi viser jo helge mot Kjelsås at vi mange hakker over deg som lag, og vi spiller de egentlig av banen, synes jeg. Det er jeg ser.
Ja, til Terje Larsen, du har fulgt Eik i mange år fra alle kanter. Hva er høytepunktet i denne sesongen vår? Jeg ser det sånn at de har fått en veldig god stamme og har mye gode fotballspillere, så jeg synes at kvaliteten på laget er veldig bra nå. Og de har vært utrolig gode i de siste til å ha styring i kampen, og det er veldig viktig. Så jeg synes det ser bra ut. Og høytepunkt i årets sesong, hvor kamp er det? Ja, jeg må si det at det har jo vært... Vi hadde en god kamp mot KFUM her, vi vant 5-0. Så det var jo en veldig, veldig bra kamp. Men det er jo mange gode kamper som har vært. Forventninger til kampen på søndag? Det vil jeg tro at Nardo er jo et spillende lag og et kjempende lag, men jeg mener på det at det ikke er bedre. Hvis det ikke får spille sitt spill, så tror jeg det her skal gå veien. Altså. Absolutt. Nå er det mange som sitter og ser kampene hjemme. Hva forventninger har du om publikum nå i innspurten? Ja, det har vært litt sånn bob-bob med litt lite publikum, og vi har diskutert det mange ganger hva som gjør det, altså, men noen sitter hjemme og ser på fjernsyn, men jeg tror nå må det begynne å spisse seg, så nå forventer jeg en 500 i hvert fall på søndag, det tror jeg kan si. Ja, da vil jeg bare oppfordre alle til å komme på kamp på søndag kl. 13 mot Nardo, og se Eik spille Nardo av banen.